gudstjeneste her i Kvitfors kapell. Vi skal feire påskedagsgudstjeneste en måned for tidlig. Simon Petri ja da mahta jäi, ken Jeesus rahkisti ja sai sutmita. Ja tolvon Herra er hattis. Ehkä mit teede koosa son läpit juhun. Peter ja da nuppi mahta jäi, viekka läikö taalan artikulun. Olemme viekka aika oftas, mutta nuppi mahta jäi vielä johtida kuin Peter. Ja Olli Vahtjan är... Han gick in. Han såg linklärne som låg där. Och törkle som Jesus hade över hodet. Det låg icke samman med linklärne. Men samman rullet på ett steg för sig själv. Då gick den andra disciplen också in. Och han som var kommit först till graven. Han såg och trodde. Fram till då hade icke de förstått skriftene. Om att han måtte stå upp från de döda. Disciplene... gick så hjem. Men det står han oss i den formasis. Hvis vi hadde spurt folk, hvilken av de tre høytider er den største? Men jeg kan gjerne seg at jeg ble større enn oss. Det kan tenkes. Jeg tenker slik, det er nok jul de fleste ville ha smakt at det var den største høytiden. Da står fast det beste kjøtt. Jeg vil må spitte jul bare hele. Så kommer vel påske som nummer to, og pinse aller nederst. Nå på Bibel, makkeres påske, da bytter jeg på en munchi. Bibelen, hvilken av de høytidene mener Bibelen er den viktigste og største? Det er jo sier at det ikke makkeres påske, det er han hos Bibel på en måte. Hvis vi stiller spørsmålet på en annen måte utifra Bibelen, hvilken høytid er den viktigste og største? I Bibelen har været ikke en lakker bas i. Bibelen har ingen som vurderingsgrunnlag på en slik måte, øverst, nest, øverst og nederst. Ikke med seg nødvendig å bo på sin større hjemmesøkje. I følge Bibelen så alle disse høytidene like verdifulle og de er viktige.